Okay. Regjeringen har sagt ja til gruvedrift i Kvalsund i Finnmark, og 20 år fremover så skal de da dumpe 30 millioner tonn slam eller drit i fjorden. Det er mye, altså. Det er en kompis som har smuglet inn 1 tonn med hasj, og jeg husker det var jævlig mye. La oss si en bil er 1 tonn, da. Så er det 4100 biler i fjorden hver dag i 20 år. Det er litt det måtte være når du retter, når du ber ungen din liksom, nå, oi, så er det en bruskork som ligger der borte, der må vi plukke opp. Ja. Og så borte det fjerne, så er det bare en haug med biler blir dumpet ned i. Men det som er vittig er jo at Venstre har jo sagt at dette skal ikke skje. Nei. Jeg tror det var Trine Skei Grande som sa at dette er en av de viktigste miljøsakene vi har ved siden av klimakampen. Man skal aldri, aldri, aldri gi seg så viktige saker. Og så har de gitt seg da. De ga seg. De forsvarte jo seg med at dette var jo allerede vedtatt. Mm. Og da kan man ikke endre på det. Som er litt rart for KrF. De gikk jo inn og endret litt på abortloven. Det var allerede vedtatt for lenge siden. Ja, ja. Det er ikke sånn at Høyre sier, åh, eiendomsskatten der må være så høy. Dette ble vedtatt Arbeiderpartiet før oss. Vi kan ikke gjøre noe med det. Men de har jo til og med miljøvernministeren, som da ikke kan svare på dette, fordi han tilfeldigvis er i Indonesia akkurat nå. Mm. Men ja. Indonesia er da tilfeldigvis det eneste landet også som tillater at man kan dumpe gruveavfall på den måten man gjør. Mm. Så det er lurt at han reiser dit, fordi det er det siste som kommer til å stille spørsmål om hva dere holder på med. Ja.